Wasser im Meer? Jo, liters. Ein bisschen Wasser im Meer. Så lite mycket konstigt. Hast du recht, ich verstehe auch nur einen Tropfen auf einen heißen Stein von dem Ganzen, was ich verstehen soll. Så Atle ikke for det lande bytte og ikke taler. Så alle kaklene var en lavflane da. Mamma, jeg Ja. kan tale langt det meste. Okay. Se, noe sånn. Noen lekte og messe. Ja, okay. En ikke nekte å lømme. En enge kaklen og sjåen og fiske kanskje det kjernakla degen. Og ikke nekt. Tessa sjåen. Se ikke sysken. But yeah, that's why fiske.